Takk, det holder. Ja. Pleier alltid å si når applausen dør ut uansett. Jeg altså fra Gjøvik. I dag tester jeg ut konseptet med å reise fra Bergen til Bergen via Lillehammer, som alltid en spennende opplevelse, men det veldig hyggelig å være tilbake her. Det blir da en ekspress a cappella-forelesning uten illustrasjoner og sånt om situasjonen med USA, litt i skyggen av krigen i Russland, men fortsatt mye fremme i det norske mediebildet. Da jeg holdt et tilsvarende innlegg på et universitet for en tid tilbake, så fikk jeg spørsmål, burde vi ikke nå snakke mindre om USA og mer om Kina? Tenk så frekt da! Men jeg svarte da til det at vi bør absolutt begynne å snakke mer om valgene i Kina, men da må de begynne å holde valg i Kina først. USA er jo da en økonomisk og militær og politisk supermakt, og det er med alle de svakheter man kan snakke om med pengene og valgdeltagelse og det ene med det andre og utfordringene man har, så er det også et land med en veldig spesiell demokratihistorie og et i dag veldig levende demokrati på sin måte. USA og historien til den første presidenten George Washington, han hadde to bud i sitt testamente til ettertiden. Ingen mann bør være president mer enn 8 år, og så sa han om forholdet til de gamle stormaktene i Europa. Når det gjelder de gamle stormaktene i Europa, så bør vi ha mest mulig handel og minst mulig annen kontakt med dem. Slik fortsatte det i USA gjennom 1800-tallet. Ingen av presidentene i USA på 1800-tallet forlot på noe tidspunkt USA mens de var presidenter. USA var en sovende og voksende kjempe i verdenssamfunnet, og det gjaldt særlig etter borgerkrigen fra 1861 til 1865, hvor man da hadde hatt en ødeleggende intern splittelse. Man kom gjennom den med borgerkrigen på en veldig dramatisk måte. Men det ble jo da en seier for nordstatene, et gjennombrudd for den videre industrialiseringen og en rask økonomisk vekst i tiårene etter. En eller annen dag på 1880-tallet passerer USA, sitt gamle moderland Storbritannia, har verdens største økonomi, men fortsatt da en sovende kjempe i verdenssamfunnet. Første verdenskrig stort sprang ut i verdenssamfunnet med USAs inntreden og ganske avgjørende inntreden i andre del der. Men man går tilbake til seg selv og sitt eget kontinent. Og gjennom mellomkrigstiden så er den såkalte isolasjonismen sterk i USA. Og mange i USA sier at USA har free security, som man kaller det, fri sikkerhet. Fordi vi er ombringet av hav, ingen på det amerikanske kontinent er sterke nok til å angripe oss, og hva trenger vi da å bry oss om verdenssamfunnet? Så kommer angrepet på Pearl Harbor, og der dør illusionen om free security. Og det spranget USA tar ut i verdenssamfunnet med 2. verdenskrig blir jo varig. Etter 2. verdenskrig så står jo da USA igjen med nesten halvparten av verdens økonomi og BNP, og denne gangen følger man opp Marshallhjelpen, de sikkerhetspolitiske samarbeidene, NATO og så videre. Norge er et konsensusdemokrati på veldig mange måter. Det er kanskje feil å si at USA var et konsensusdemokrati gjennom 40-tallet, 50-tallet, 60-tallet og 70-tallet, men det var det i hvert fall i mye større grad enn i dag. Fra og med Watergate-skandalen, kan man kanskje si, i 1972, 73, 74, så får man en økt politikerforakt i USA, økende skepsis til eliten i Washington D.C., og man får samtidig en sterkere polarisering enn før. Men USA har hatt et topartisystem siden 1850-tallet, men dette med polariseringen har gått i litt baner opp og ned, og det kommer en ny polarisering, særlig fra begynnelsen av 80-tallet. Reagan er en betydelig president, dreier USA til høyre, men også en polariserende president. Bush senior kanskje i mindre grad, men han blir mest et mellomspill. Clinton er en på mange måter fremgangsrik president som polariserer USA. Bush junior polariserer USA. Og Obama polariserer på mange måter USA. Det har vært en polarisering som har pågått der. Og Donald Trump kom da opp som et symptom og samtidig som et nytt høydepunkt på denne polariseringsutviklingen. Kandidatet ville vært ganske utenkelig at skulle bli valgt for noen 10 år tilbake. Han slo det fast i innsendelsestalen, America first. Det var en tilbakevending på mange måter til idealene fra mellomkrigstiden, kanskje enda lenger tilbake, og et langt steg bort fra det internasjonale samarbeidet. Da Donald Trump kom, så var det litt uklart hvor han egentlig sto politisk. Han plasserte seg jo relativt fort et stykke ut på høyresiden i det republikanske partiet, men ikke lengst ute. Det er litt blandet. Han har jo også skiftet litt standpunkt og sagt litt ulike ting frem og tilbake. Er sånn sett fortsatt i perioden som president ikke så lett å plassere. I gamle dager så sa man på 70-tallet og 60-tallet at det er 40% sikre republikanere, 40% sikre demokrater
og det 20% svingvelgere I USA. Valgene handler om å finne kandidaten som appellerer til svingvelgerne I sentrum og kan vinne over de. Hvis et parti klarte det, så vant de 60-40. Da George Bush junior ble gjenvalgt I 2004, så var det rundt 5% svingvelgere igjen I USA. Folk hadde blitt presset til å ta stilling, presset ut til sidene, og valgene handlet mye mindre om å overbevise tvilerne I sentrum, de var det så få av, men derimot om å mobilisere tilhengerne og få de folka som sympatiserte med deg og ditt parti til å møte opp og stemme, og særlig da med det valgsystemet man har I USA I de viktige vippestatene som I realiteten avgjør valget. Biden kommer jo opp I denne situasjonen på mange måter etter sin tid. Han var egentlig en sentrumsorientert politiker fra kompromissenes tid på 70-80-tallet. Biden har jo hatt den fascinerende utviklingen at han først ble avskrevet fordi han var for ung, og så gikk han hele veien til å bli avskrevet fordi han var for gammel. Han var jo så vidt 30 år da han kom inn I kongressen I 1972, og så satt han der jo I en evighet, og så var han vicepresident I 8 år. Og man trodde jo at togene hadde gått fram, det hadde de ikke, det var I stor grad Trump som åpnet den døra. Og Joe Biden ble I 2020 med stor rett først vant av nominasjonen fordi han ikke var Bernie Sanders, og så vant han valget fordi han ikke var Donald Trump. Det ingen president I moderne tid som har blitt valgt på det han ikke I den grad som Biden og et etterlengtet ønske om normalisering etter den turbulensen som hadde vært under Trump. Det et fenomen I USA med såkalt gerrymandering, altså at man trekker opp valgkretsene der man kan for å tilpasse et eget parti. En morsom illustrasjon av det en valgkrets I Pennsylvania som etter de siste endringene ser ut som Donald Duck, som jo en litt original form å ha på et valgdistrikt. Men listen over valgdistrikter I USA ser mer og mer ut som sånn moderne kunst, fordi begge partiene, men republikanerne har vært dyktigst til det, har klart å trekke opp valgkretsene etter det. Og der ser man jo også da denne trenden også ved valg til kongressen, at demokraterne nå trenger et visst flertall av velgerne for å kunne få flertall I representantenes hus. De hadde vel 3% flere stemmer I 2020 ved det valget. Det holdt seg vidt til et flertall. I senatet så var det veldig jevnt, men da var det disse valgene I Georgia på overtid, som hadde spesialvalg og omvalg, så å si. En periode etterpå, hvor Donald Trump også drev og surmulet og ikke ville godta valgnederlaget og sånt, som jo da reddet 50-50 for demokraterne, og man har da et hårfint flertall I senatet. Hva skjer nå? Det et veldig utsatt flertall det demokraterne nå har, og de fleste analytikerne nå tror at man får et skifte mest trolig I begge kammeret nå, Biden gammel, han holder seg på beina. Spådommene om at han skulle bli overflyttet til sykehjem I løpet av det første året har ikke slått til. Men det stadig negative oppslag om at han virker rotete, ikke henger helt med I muntlig form og så videre. Det noe paradoksalt da når du går opp mot Donald Trump som han gjorde I 2020 og du blir beskyldt for at du har en uryddig muntlig form og ikke holder styr på fakta. Men det en tankevekkende greie dette I det amerikanske demokratiet med de gamle menn som kommet opp. Økonomitallene som har vært tidligere her for en stor del gode. Men det spørs hvor mye uttelling du får for at budsjettunderskuddet mindre enn før. Når prisstigningen så høy som den for det noe folk merker veldig konkret I et valgår. Så det et veldig dramatisk år, også utenrikspolitisk. Vi får se hvordan krigen slår inn. Det den største sikkerhetspolitiske krisen vi har hatt I Europa siden 2. Verdenskrig. Det største landet I Europa har angrepet det nest største landet I Europa. Det kommer til å prege også valgkampen I Norge sterkt neste år. Den saken selvfølgelig stor I USA. Den nok likevel større her hos oss. Og så det noen spørsmål om hvordan dette går videre. Nå det slik at 60% av verdens befolkning grovt regnet bor nå I Asia. Og det har vært en langvarig trend at USA og amerikansk politikk har orientert seg mer og mer, også næringslivet, har orientert seg mer over mot Stillehavsregionen og de store markedene I Asia, sammenlignet med den tradisjonelle orienteringen mot Atlanterhavet. Vi får se hvordan det kommer til å slå inn. Det et stort spørsmål nå om det kan komme en sikkerhetspolitisk krise også I Asia, for eksempel da med et kinesisk angrep på Taiwan. Som Biden sier noe, og administrasjonen sier noe litt annet om, og det jo ikke det beste utgangspunktet, så det denne dramatiske utviklingen som også nå kommet med høyesterett I USA. Der gjorde Donald Trump, sett fra sine tilhengeres side, en god jobb. Han drøyde høyesterett I konservativ retning.
Det jo nå lekket et notat som tilsier at det ligger an til en stemme flertall i høyesterett for å da oppheve den gamle Roe vs. Wade-dommen og da fjerne selvbestemt abort på nasjonalt nivå, overlate det til delstatene. Det en sak som veldig mange konservative kjernevelgere i USA veldig glad for å oppfatte det som godt nytt. Det samtidig noe som gir ganske mye hodebry til republikanske valgstrateger, for det da en sak hvor 2/3 til 3/4 amerikanske velgere relativt stabilt over lang tid har sagt at de ønsker å opprettholde selvbestemt abort. Så det kan være den game changeren, eller hva man skal kalle det, som demokraterne trenger med tanke på valgkampen. Valgdeltagelsen alltid et stort spørsmål i USA. Det handler veldig mye om mobilisering også ved kongressvalgene. Og det åpent hvordan utfallet blir, men overtak for republikanerne i øyeblikket. Skulle republikanerne få flertall i ett eller begge kammere, så vil det være en stor triumf for Donald Trump. Kongressvalgene sist var et nederlag for Donald Trump, og da var det i øynefallende at republikanske kandidater ellers gjorde det bedre enn Trump. Nå det veldig mange pro-Trump-kandidater som har vunnet nominasjonene. De pågår jo fortsatt, men det ser ut til å bli veldig mange Trump-kandidater som stiller til valg. Og da blir det et stor grad en litt sånn folkeavstemning om Donald Trumps mulige kandidatur fram mot 2024 også, hvordan det nå går med valget. Men hvis det da ender med, slik det ser ut, at republikanerne overtar flertall i ett eller begge kammeret, så vil det dramatisk innskrenke videre mulighetene Biden har til å få politikken gjennom, og det vil styrke Donald Trumps sjanse til å stille. At Donald Trump ønsker å stille, tror jeg ikke det noe særlig tvil om. Om han kommer til å få anledning til det, det vet vi ikke. Han vil være 78 år i valgåret. Det mange usikre faktorer med rettssaker og det ene med det andre. Men at Donald Trump planlegger og ønsker å stille og håper å bli den første presidenten siden slutten av 1800-tallet som kommer tilbake etter å ha vært ute en periode, det det veldig mye som tyder på. Og skulle jeg sette penger på noe i dag, så hadde jeg satt penger på at Donald Trump tilbake i Det hvite hus i 2025. Får vi se om Erna Solberg tilbake og kan dra på statsbesøk dit igjen. Det kan også meningsmålingene tyde på i øyeblikket. Det selvfølgelig en lang vei fram dit. Det blir veldig spennende å se. Skulle det skje, så vil det være tilbakeslag for USAs rolle i det internasjonale samfunnet, men det en veldig lang vei dit. Takk for meg.